tar denne på norsk i dag. I dag er jeg ute og prøver å finne et nytt sted å lage en kortfilm, så jeg skal levere inn på Road Reel. Prøver også ut en mikrofon. Denne. Se om den gjør jobben godt nok til å prøve å få god lyd i filmen, så ikke ryker på det i hvert fall. Så i dag er jeg ute på Alvøen. Hadde tenkt å spille den inn på et annet sted, men jeg lurer på om ikke dette kan være en like gøy plass. Så nå går jeg litt rundt her og prøver å finne steder som kan passe. Eneste problemet er at det er ofte mye folk her ute, så det kan bli litt slitsomt å holde de under, men vi får se. Forhåpentligvis skal jeg i hvert fall begynne å spille inn i løpet av en 2 ukers tid. Så jeg klarer fristen til 20. oktober. Så får vi se. Det er ganske fint der ute, så jeg legger ut en oppdatering etter hvert. Snakkes!